What are you doing? Remembering this. Come on. Jeg tror Ted kommer til å huske dette her. Terminator Salvation, uten Arnold Schwarzenegger denne gangen, men med Christian Bale som John Connor, ser du 21.30, rett etter Charterfeber nå straks. Programmet i samarbeid med Otrivinkomp. Goodbye. Hello. Og leovegas.com, et norsk mobilkasino. Look, lunch is over, so this is over. Whoa, whoa, is this a breakup? Is this a breakup? Shh, don't make this any harder. Well, I'm not leaving. Slå opp med innpåsliten mat. For sterke, friske tenner, spis, drikk, tygg ekstra. Let's deal! Let's deal! Selv de beste restaurantene har ledige bord. Du får mer for pengene hos Let's Deal. Samme merkevarer, samme opplevelser med opp til 70% rabatt. Let'sdeal.no. Alle elsker en god deal. Spill live fra din mobil på Champions League-finalen mellom Real Madrid og Atletico Madrid. Sett inn 100 kroner og få hele 500 kroner å spille for hos common.com. I hack the city to make it my weapon. My enemies may run Chicago, but I control it. Når mamma og jeg lager middag, bruker vi mat med Nyt Norge-merke. Da vet vi at maten kommer fra norske gårder, at bonden er nøye med alt som skjer på gården sin, og at fabrikkene som lager maten vår ligger i Norge. Det er lett å finne norsk mat i butikken. Nyt Norge. Enkelt å velge norsk mat. Ikke slutt å ha det morsomt, ellers dør en Kazumo. Hjelp oss med å utrydde kjedsomhet. Kazumo.com. Surfer mer enn andre. Derfor får nå venner og familie hele 5 GB data og lynrask 4G til kun 269 kroner per måned. Og med fri SMS og fri tale blir det også mer penger til overs. Bytt til testvinneren Chess og få opp til 4 ganger mer hastighet enn hos konkurrentene uten at det koster noe ekstra. Så er dere to eller flere, bestill sjakkmatt med 5 GB til kun 269 på chess.no. Noen ganger skjer det usannsynlige. Nå får du pengene tilbake om Atletico etter ordinær tid vinner Champions League. Med ekstra sjansen hos NordicBet. I know you belong to someone, but you tonight you belong to me.
Tips till dig i sommar är barbecuesås, egen sådan. Ketchup, fennikel, koriander, rödlök, soja, lite socker och vitlök och chili. Det blir bra. Köp sunn och billig sommarmat får du hos Kiwi. Tinas hamburger 260 gram 37,90. Gilde marinerat flintstek per kilo 69,90. 6 biter Tina sushi, nigiri och maki 39,90. Jag tog med lite potetgull. Popcorn. Jag tog med lite salta pinnar. Nu blir det kampen. Vinn drömreise till finalen i Rio med Betsson. Nu är det kanske på tide att få terrassen färdig. Besök Byggmakers terrassedager och få goda tillbud på terrassebord i alla prisklasser. Vi har allt du trenger av produkter och hjälp för att få terrassen helt färdig. Det smelter av et ostesmørbrød. Se Jan Vardøens beste på Norvegia.no. Er det Jesus? Neida, det er bare meg, men det er samme Ulla. Vi er populære, vi er gode hjerta, vi har nydelig hår, og ikke minst så er vi overalt hele tiden. Med Play bestemmer du, og bare du. Så er det enkelt, sånn som digitale ting skal være. Dette her er analogt. Det er ikke enkelt. Shit! Du kan se hva du vil, meg for eksempel, når du vil, og akkurat hvilken dings du vil. Og det beste av alt er at det ikke koster noen verdens ting. Og for å illustrere dette her, har vi fått en skikkelig artig frans til å lage noen festlige animasjoner. Alle våre Play-kanaler, når du vil, helt gratis. Emily Thorne, what is this girl up to? Hvem jakter på hvem? You're playing me. Time to hand to you. Happy hunting. Revenge, onsdag 23.30 på TV3. Det duket for El Derbi Madrileño i Lisboa. Bra skott igjen! Champions League-finalen ser du i morgen kveld fra 19.30 direkte på Viasat 4. Jennifer Love Hewitt spiller hovedrollen i dramaserien The Client List, som du ser på TV6 22.30. Her nå står minigolf, kaffekos og rullings på menyen i charterfeber tur-retur Gran Canaria.